God dag, folkens. Lars Martin, Åsrud og Snøyper her. God dag, det her er Daniel Lellekudos. Og velkommen til en ny episode av Mandagsdiskusjoner. Ja. I dag så har vi to nye spill. Det er ganske like spill, synes jeg. Bare at det er forskjell på første og tredje person. Begge er sånn leketøyspill, og det er da Microvolts og Team Fortress 2. På Microworld så er vi på en helt vanlig server, men på Team Fortress 2 så kom vi inn i en rar server, som var ganske lik Minecraft. Det var en veldig tøff server, synes jeg, for deg. Ja, jeg synes det. Ja, men du kan jo bare starte, eller jeg kan jo starte å si forskjellene og likhetene på en måte. Det som er likhetene, det er jo på en måte grafikken. Det er jo ganske lik grafikk, det er jo sånn spillgreier. Men det som er ulikt at, eller nei, det er en annen ting som jeg liker, og det er våpenene. Ganske mye like våpen med haglene og sånt, men det er ulike ting som for eksempel at du har så som man klæser å velge mellom. På Team Fortress 2, det har du på Microvolts. Nei, men det er jo veldig bra customization på Team Fortress 2. Ja, det er det. Hvis for eksempel du gjør ferdig, for eksempel, det er jo det matchen som får det, det er jo det lute og... Ja. Sånn der, liksom, du har jo forskjellige våpen, men det er jo samme, det er jo innenfor samme våpenklasse da, er det jo. Ja. Og, ja, og så, på Team Fortress 2 nå så har det kommet en ny co-op mode også. Så langt som jeg har forstått så tror jeg det er noe co-op på Microvolts. Nei. Jeg tror det er sånn single wave, ja, men ikke noe sånn co-op, nei. Så... Det er ganske mye pluss på Team Fortress i sånne features da. Men utenom det er serverlist, når du er i party så sliter vi med å finne i lobbya. Det likte ikke jeg. Ja, det er bare på grunn av at jeg lite folk sitter og spiller, og så prøver jeg om jeg finne til server som jeg spiller på og leper på her. Ok, er det en server full? Ja, den er full. Når man leder en annen server, så tar det litt tid der, siden folk tar og prøver å komme seg inn på samme server samtidig. Ja, sant. Det er derfor at jeg liker å gå inn på en server som det er plass til flere spillere, så tar andre og joiner via Steam i stedet. Sånn ja. Som vi gjorde denne gangen. Yep. Men på Microvolt så er det ganske bra. Men ja. Det er ikke noe party igjen da. Nei. Men der er det lett oppbygd system som du kan velge server av. Du har filter og salt. Så det er ganske lett der oppbygd der da. Men minusen med de spillene da? Minus med... Microvolts, det er vel det banene. Det er ikke noe store baner der. Nei, men... Det er litt sånn... Det går for det samme hele tiden. Men ja, men som så... er bra da, det at de... Jeg tror de skjønner litt selv. Derfor bygger de... De ordner nye baner nesten hele tiden. Ja. Alt er DLCs da, eller? Ja, på en måte er det patcha, liksom. Du updater, og så... Du må ikke kjøpe denne. Det er bare sånn... Nei. Det er bare sånn patch, liksom, når du starter Microvolts, så... Er det mye bugs i dere spillene der da, eller? Veldig mye glitcher. Jeg har ikke sett så mye veldig på Team Fortress 2, men jeg vet om på Microvolts. Mesteparten på Microvolts blir patchet bort. Men på de nyeste banene, som for eksempel Wild West er den som heter, på Microvolts, den er så mye glitcher i at... det er ikke artig engang. Men det er igjen den beste banen da, synes jeg. Er det noe andre minus, for eksempel, med Team Fortress 2 da? Nei, egentlig ikke så mye som jeg kan peke ut sånn skikkelig på, nei, for jeg har ikke spilt det så veldig mye, men det er noe uansett, tror jeg. Hva synes du da? Minus med Team Fortress 2? Det som jeg har spesielt sett når jeg setter å spille Team Fortress 2 er at sniperene, de er veldig OP. Hvis du heller inn sikte, og liksom da får du sånn meter på siden da. Hvis du har 100, så er det one shot, one kill uansett. Ja, så er det veldig steady, og det er liksom, du trenger ikke å holde inn pusten, for eksempel. Nei. Det er sant. Ja. Skal jo oppe. Men det som jeg synes er bra, for eksempel, de har prøvd å balanse, ikke sniper, men av andre klesene. Det er mange som sier at han er heavy. Han står frem med, ja, han er veldig treg, da. Og maskin, nei, sånn, hva heter det? Minigun. Ja. Og sier at han er så OP, men han er jo ikke, for han er jo treg, så kan du bare hoppe over han og så stabbe han i ryggen, for eksempel. Ja, men enda mer OP hvis for eksempel du bruker en medic nå. Hvis du har en sånn medic, sånn doctor bakom deg nå, bakom en sånn heavy, da er det noe ridiculous, da. Så... Ja, da blir han uber.
som det heter, Ja. som tysk. Og da, ja, da blir han så OP at ja, ingen klarer å drepe han, i hvert fall. Nei. Veldig vanskelig, i hvert fall. Ja, det er det. For plutselig får han skjold, og så får han mer liv, og så tar han enda mer damage igjen. Ja. Det er sykt, egentlig. Så Ja. det de burde ha på en måte ta ned denne uberen litt. Da skulle ha gått an og drept dem, på en måte. Ja, Eller skyte dem, men eller noe sånt. er det noe teamwork egentlig på microvolts? Microvolt sier ikke noe mye teamwork, nei, for at det blir sånn som det er ganske små baner, og du går på en måte for deg sjøl, da. Men det er en del. Det spørs om du har klanmatch, da. Det har jo kommet inn et nytt system. Jeg tror det kom for noen et halvårs tid siden. Ja. Sånn klansystem. Så du lager en klan og sånn her. Og da er jo Clan Wars og mye sånt, da. Så der gjelder det jo å ha teamwork, egentlig. Men nei, det er ikke sånn veldig mye, nei. Ikke på Team Fortress heller, tror ikke jeg. På Co-op er det jo en selvfølge at det er det, da, men ja, så det er ikke så veldig mye teamwork på noen av spillene, egentlig. Utenom Co-op-mode. Ja. Ja, så men jeg tror vi rett og slett avslutter her. Så det er ikke så mye veldig mye å snakke om dem på de to spillene her, så ja. Snakkes til neste gang, folkens. Ja, snakkes. Ha det bra. Ha det bra.